Det vi mest stolt av å ha gjort i Ringnes er å faktisk gå fra 100% resirkulert materiale i våre Imsdal-flasker til å innføre 80% resirkulert materiale. Det høres kanskje ut som et steg tilbake, men faktisk er dette to steg fram. I 2019 så var vi først ut i Norge med å lansere en flaske laget av 100% resirkulert materiale. Det vi lærte i løpet av fjoråret var at det ikke er den beste løsningen hvis vi skal bevare det plastmaterialet lengst mulig i verdikjeden. Derfor gikk vi tilbake og sa at vi innførte 80% resirkulert materiale i Imsdal-flaska, og vi tok også med oss Farris fra 0 til 80% resirkulert. Men ved å tilføre ny plast, sånn ca. 20% ny plast inn i det systemet, så sikrer vi at plasten får maksimal levetid i systemet, og vi bruker ressursene mer effektivt, som er en mer bærekraftig løsning. Et viktig råd, tror jeg, når du jobber med bærekraft, er jo ikke være bundet i dagens løsninger. Fordi ny kunnskap, ny teknologi kan føre til at ting du i dag mener riktig, ikke er det i morgen. Og da være ydmyk nok faktisk til å tilpasse deg og gjøre endringer. Og egentlig være ganske åpen på den prosessen også. For det tror jeg både gir resultater, ikke minst, men også bygger troverdighet i bærekraftsarbeidet. Det du skal vite nå hvis du velger Imsdal og Farris, er at vi har valgt en løsning med andel resirkulert som sørger for at plasten forblir lengst mulig i det systemet for resirkulering som starter med når du panter flaska di. Med den løsningen vi har valgt på Imsdal og Farris, så har vi til sammen spart 980 tonn plast. Ny plast, det tilsvarer vekten av 180 elefanter.